Yes, her er vi igjen. Eller bare meg i dag, Rikard her. Så, banen er egentlig den samme som i går, bortsett fra at jeg begynte på å ete litt provisorisk hopp her. Og så har jeg tenkt til å se om vi kan bygge ut banen litt. Så hvis du ser hvor jeg kjører nå, litt vanskelig, så kjører vi ut her. Og bort rundt her, for her er mye stein. Ops. Og så skal vi komme ned her. Og på oppsiden her. Og så over hoppet. Og rundt. Altså rundt. Ut her da, i stedet for. Ups. Så bortover her. Her skal vi lage en ordentlig vei. Markere godt. Så får vi en slagsving her. Kommer godt, god fart inn på hoppet. Og så ned. Det kan bli bra det. Vi får se.